Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag så tenkte jeg å ha en sminkevideo, fordi dere spør om det hele tiden, og samtidig så hater jeg å gjøre det, fordi jeg vet ikke, når jeg gjør det, så får jeg bare kommentarer på at jeg gjør det samme hver gang. Så, men fortsatt så vil dere ha det, og da tenker jeg, ja, men da får dere jo få det. Altså, hvorfor ikke? Jeg skal prøve å gjøre det sånn som jeg ikke har gjort det før, men greia er det at jeg er veldig glad i sminke, men jeg liker som regel å gjøre det samme hele tiden. Som kan bli et problem. Og nå har jeg satt meg opp her med en hvit bakgrunn, sånn at det kanskje ser litt bedre ut. Jeg vet ikke. Jeg prøver så godt jeg kan. Dere vil se hvordan jeg sminker meg når jeg skal være litt ekstra. I tillegg så har jeg satt meg opp bort en krok her. Det er litt sånn vanskelig å komme seg frem og tilbake. Så det første jeg starter med er NYX Honey Dew Me Up. Jeg bare elsker den her. Jeg vet ikke... Oi, jeg vet ikke om jeg gidder å forklare så veldig mye om hvert produkt, men jeg kan i hvert fall prøve å snakke om noe annet. Det er veldig mange som har lurt på hvem det var jeg, når jeg tok graviditetstest, om jeg har noe kjæreste eller noe sånt. Å nei, det har jeg ikke. Det var mitt ene unntak av et one night stand, som jeg aldri gjør. Fordi jeg personlig liker ikke one night stands i det hele tatt. Jeg liker ikke å ha med folk jeg ikke kjenner hjem. Jeg liker ingenting med det. Og jeg gjør det aldri, og så tenkte jeg at, men gud, jeg er single, la oss bare... Enjoy my life. Men, nei da. Fordi han snakker jeg ikke med. Jeg tenker å prøve en ny foundation som jeg egentlig ikke har prøvd så veldig mye. Og det er Milani Conceal & Perfection. Den er nok litt for mørk. Den er nok jækla mørk. Men det får bare gå. Føler jeg må konsentrere meg skikkelig nå. Den er litt gul. Men sånn for det å være. Å, herregud. Og oransje jeg ble. What the fuck is going on? Yes. Så jeg ser litt ut som en gulrot nå. Fordi jeg vet ikke om det er kamera. Eller fordi det... Jeg ser ikke like oransje ut i virkeligheten, men... Og så går jeg inn med min Tarte Shape Tape Concealer i Medium, som jeg har hatt nå i 2 år. Don't judge. Tar den for å lysne opp this mess. Oh my god. Så akkurat det her med kjærlighet og sånn, det er litt morsomt å ta. Fordi jeg har liksom alltid vært en forholdsperson. Det alle vet det, alle som er venner mine vet det. At jeg alltid har liksom likt å ha en kjæreste, eller ha noen der, liksom. Men så involverte jeg meg med en person som ikke var bra for meg, i det hele tatt. Og jeg snakket altså vitt litt om det her før, men det var ikke bra i det hele tatt. Jeg vil ikke på en måte snakke dritt med han, selv om det kanskje er det han fortjener, men han behandlet meg ikke bra, og det var ikke noe sunt i det hele tatt. Det var manipulativt, holdt jeg på å si. Ja, jeg tenker sånn, om noen år så kan jeg kanskje komme tilbake med en story. Da bare baker jeg litt med mitt Laura Mercier powder, og det som førte til det da, var det at jeg gjorde meg veldig redd da, til å involvere meg med nye mennesker, fordi jeg var redd for å ha like vondt som det jeg hadde etter han. Det er jo et år siden det her skjedde, over et år siden. Det tok så lang tid å komme over det, og bare, det tok så lang tid da, å komme over det som skjedde, og liksom komme og finne meg selv igjen, for jeg følte jeg mistet meg selv totalt etter den gutten der. Det som også skjedde var det at jeg fikk veldig sånn, hva skal jeg si, trust issues og stole på folk, for jeg åpnet meg helt. Ble mye misbrukt sånn type ting. Ikke jeg da, men det. Så etter det så har jeg bare vært veldig redd for å involvere meg, og jeg har egentlig mistet litt sjekke evnen min. Jeg er liksom ikke interessert, virker det som. Jeg vet ikke hvordan jeg skal være interessert, og nå begynner jeg å miste liksom... Jeg mister ikke interessen for folk, men jeg bare, så fort du kommer til liksom sånn, møte noen, eller bare snakke med noen på telefonen, jeg blir helt sånn, dette blir alt for mye for meg. Jeg var jo stikk motsatt før, fordi da bare hoppet jeg i det, og så tenkte jeg ikke noe over det. Men nå så har jeg bare blitt veldig sånn redd, egentlig, for å involvere meg med folk som ikke er bra for meg, og jeg er bare redd for at det skal skje igjen, og det er så utrolig dumt, fordi jeg vet jo at det finnes folk som faktisk er snille. Og så kommer det til at jeg er på Tinder. Å, for faen, det verste du kan si til en person som er offentlig er... Er du hun? Er du hun fra? Jeg driver ikke du med. Å, shit, starstruck. Altså, legg av. Jeg har jo ikke lyst til at folk skal eventuelt like meg fordi at jeg driver med YouTube, eller fordi at jeg er den jeg har blitt offentlig. Jeg har jo ikke lyst til det. Jeg vil jo at den som liker meg skal like meg for meg, og det er derfor jeg blir så jævlig... Det er ikke det at jeg liksom ikke vil at folk skal kjenne meg igjen eller noe, men det er bare når det kommer til kjærlighetslivet mitt og sånne type ting, så er det det dummeste du kan gjøre. Så det er et tips til dere gutter som kanskje matcher med noen på Tinder som dere har sett før. Ikke si er du hun, eller starstruck, eller noen ting. Jeg vet ikke, det kan hende at noen andre liker å få den oppmerksomheten. Noe annet jeg skulle si er det at jeg er veldig åpen for egentlig å få meg en kjæreste, men det er ikke sånn at jeg leiter ikke etter det, fordi at hvis man skal drive og leite, så finner man det ikke uansett. Det beste, hva skal jeg si, hjelpemidler
hjelpemidlet til et forhold er jo tid. Men selvfølgelig, jeg hadde ikke klaget om jeg liksom kunne fått meg en kjæreste snart, som kanskje kunne holdt meg med selskap. Men det er liksom, jeg ser mye mer voksen på det nå enn det jeg gjorde 2 år siden. Fordi, som dere har følt meg lenge vet, så har jeg hatt et forhold før som varte i 2 år. Og det er vel det eneste forholdet jeg har hatt, som har vært et ordentlig forhold, hvor noen faktisk har behandlet meg bra og virkelig var stolt over meg. Det er jo i hvert fall 2 år siden det ble slutt. Eksen min og jeg har veldig god kontakt, altså jeg vil ikke si navnet hans tilfelle han ikke har lyst til det, men han har vært på kanalen for 2 år siden, så dere vet jo hvem jeg prater om. Dere som har følt meg lenge, bruker jeg bare Anastasia Sinclair Brow Gel. Nå bare bruker jeg Urban Decay Heat palette. Så bare, jeg orker ikke forklare farger, jeg er ikke noen beautykuri. Jeg trenger liksom ikke en kjæreste, jeg greier meg helt fint uten. Men jeg er en person som er glad i veldig mye sånn, jeg er glad i å ha en fyr der. Og en fyr der, en kjæreste der. Det er liksom så uvant, fordi på ungdomsskolen så hadde jeg jo luksusproblem med å få meg kjæreste, eller med å ikke få meg kjæreste, holdt jeg på å si. Jeg var veldig glad i gutter. Det har vært hele livet mitt egentlig, veldig glad i gutter og veldig glad i oppmerksomheten til gutter og sånt. I det siste så har det bare blitt det samme da. Jeg tør ikke å legge an på folk på byen. Og de gangene jeg har prøvd å liksom prøve meg på en spesifikk type nå i et år, det skjer ingenting. Og jeg bare tenker, faen, han liker meg jo ikke da. Og jeg bare, det er den ene gutten jeg vil ha, som jeg snakket med i over et år. Og jeg tror egentlig at han, vi har møttes 2 ganger eller noe, eller vært med hverandre 2 ganger. Ja, jeg fortsetter å kjempe da, det er den ene gutten, og jeg er liksom ikke interessert noe annet. Fordi det er han jeg vil ha. Jeg tenker sånn, ja, men da, eller venninne mine sier sånn, ja, men han liker deg jo ikke, hvis ikke. Jeg tenker sikkert ikke på det på den måten, og jeg bare sånn, nei, jeg vet, men jeg vil ikke gi opp. Jeg vil ikke gi opp, jeg vil fortsatt at han skal bli min, men nei, jeg vet ikke, og jeg har ikke lyst til å akkurat fortelle ham hvordan jeg føler det heller, fordi jeg kjenner meg ikke godt nok til å liksom si sånn, hei, jeg tror faktisk jeg liker deg. Tullete kanskje, jeg vet ikke, jeg suger på det her. Jeg skulle ønske jeg var jævla god på det, ass. Jeg skulle ønske at jeg liksom bare turte å si hva jeg mente, turte å møte folk, turte å bare gå ut av komfortzonen på den viset der. Men vet du hva, nå sitter jeg og snakker med dere sånn som jeg snakker med venninne mine, så jeg håper at dere liker det. Ok, nå har jeg bare gått inn med veldig mye rart. Det blir på en måte samme look som jeg alltid sminker meg, fordi jeg liker alltid å sminke meg med sånne rødtoner. Det er liksom favoritt. Sminka mi. Something like that. I'm just gonna pick up another brush. Jeg har liksom ikke peiling på hva jeg gjør. Sånn, jeg tror det her blir alle noe av det jeg hadde tenkt å gjøre på øynene. Da børster vi av bakingen. Og så, da tar jeg bare litt baking. Bare tar det i resten av trynet, sånn at. Det var den foundationen her, var jo ikke gærlig jo. Hvorfor er det ikke så mye med andre YouTuberer lenger? Vet du hva, jeg har egentlig aldri vært så særlig mye med YouTuberer, egentlig. Jeg bor i Tønsberg. Alle YouTuberne bor i Oslo. Oh shit, det var kanskje litt. Alle de andre YouTuberne bor egentlig rundt om i Oslo, og jeg har egentlig aldri hatt noen bestevenn som er YouTuber, utenom eventuelt Randulle da, og ja, Sander er liksom den jeg kjenner best av alle i YouTube-Norge egentlig, men jeg har egentlig aldri vært særlig mye med YouTuber uansett, jeg skjønner egentlig ikke helt, jeg føler egentlig jeg har vært mest med YouTuber nå, blitt eldre i forhold til når jeg var yngre. Den eneste jeg var med før var jo Kristine Bremnes, og hun har jo flyttet til Bergen, og vi har egentlig ikke snakket så mye sammen på 500 år. Prøv å kontrollere nesa mi først. Er det bra? Okay, perfekt. Så ja, det er egentlig svaret på det, at jeg har egentlig aldri vært en sånn stor del av den YouTube-gangen da. Det er jo mange av de YouTuberne i Norge som er gode venner. Jeg er jo gode venner med alle sammen, det er jo ikke det jeg sier, men jeg har liksom ikke det der, vi skal overnatte, vi skal gjøre det og det og det sammen, og det tror jeg er fordi at jeg også er en veldig sånn innesperret person som trenger tid til å bli kjent med folk, og trenger tid til å åpne meg til folk, og liksom være komfortabel rundt dem da. Og det er nok, mange sier til meg at jeg er, skal også prøve meg med denne her. Mange av dere skriver til meg og sier at jeg er så klein blant venner, jeg er så klein med YouTuber. Men jeg er ikke klein, jeg er bare ikke komfortabel nok til å være 100% koko i huet. Og det er sånn med mine venner, bestevenner også. Sånn som Milda, jeg blir jo annerledes når jeg filmer når hun er her, eller rundt meg. Fordi, ja, jeg er ikke vant til å filme foran folk. Jeg er vant til å filme med bare meg, og da blir det sånn. Når jeg filmer med andre, så blir det litt tullete. Nå bruker jeg Becca sin Champagne Pop. Den her er jo helt sjuk. Men jeg skulle jo gjerne ønske at jeg, hva skal jeg si, kom mer inn i YouTube-gjengen i Norge. Jeg føler ikke jeg er utenfor, men jeg føler heller ikke at jeg er en av de der som liksom plutselig kan møtes, ta en kaffe, liksom snakke, ta
overnatting, og jeg skulle ønske jeg bare gjorde det. Og jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke kan gjøre det, men jeg tror jeg er så sikker på at folk synes jeg er klein. Eller jeg er så sikker på at jeg kommer til å synes det er kleint. At jeg ikke tør å fullføre det, eller utføre det, eller hva enn man sier. Og jeg noen ganger angret på at jeg ble offentlig person. Vet du hva? Når jeg startet med YouTube, så var ikke YouTube en ting man kunne ha som jobb engang. Det var ikke en ting man liksom ble kjent av engang. Når jeg startet med YouTube, så det var liksom ikke normalt i Norge i det hele tatt. Jeg har aldri angret på det. Jeg elsker oppmerksomhet, for å være helt ærlig. Når man har blitt med i denne bransjen, så er det et par ting man må dessverre regne med. Og det er for det første at du må regne med at du får drittkommentarer, og du må regne med at ingen lar deg være i fred, selv om du egentlig har lyst til det. Og sånn er det. Det skulle egentlig ikke vært, hva skal jeg si, ikke vært en selvfølge å måtte deale med alle de tingene som får dritt. Men sånn har det blitt. Så, det her er egentlig min look. Hvordan jeg sminker meg hvis jeg vil sminke meg litt ekstra. Nå prøvde jeg å bytte ut noen produkter for å få det til å virke litt annerledes. Men som sagt, det ser så å si helt likt ut som det alltid gjør. Beklager det altså, men jeg er ikke noen make-up-artist. Og jeg er flink til å sminke meg sånn som jeg har lyst til å sminke meg. Men tusen takk for å se på denne videoen. Og så snakkes vi. Ha det! Vi synes jeg må